Da var vi her igjen, da. Har vi egentlig noen gang funnet ut om det er sosialt akseptert å tisse i dusjen? Whatever. Det er faktisk umulig å glemme noe med vilje. Er det ikke litt rart at man kan spise samme frokost hver dag i flere uker uten å klage? Men middag, nei, det går ikke an! Hvis jeg tar en finger på nesa, hvilken følelse er det jeg kjenner først? Fingeren mot nesa, eller nesa mot fingeren? Jeg lurer egentlig på om jeg er nærmere fødselen min enn døden akkurat nå. Det å sitte ved siden av en fremmed på trikken, det er uaktuelt. Men det er greit liksom å gå og suge igjen på byen et par timer senere. Faen, Netflix burde egentlig ha en sånn sett-funksjon. Å, fy faen! Spe på som du har all verdens med penger! Yeah, oh yeah! Du er en dritt, og du er ikke verdt en dritt, er begge to støtende ord. Ho, ho, ho! Jeg er julenissen i år! Sminke er tillatt i skjønnhetskonkurranser, men steroider er ikke lov i idrett. Hvorfor har alfabetet en ordning? Dirty jokes er for voksne, men når du sier en nei, da er du barnslig. Gå og legg deg, du føler deg bedre i morgen, er som den menneskelige versjonen av har du prøvd å skru den av og på? Svir. Min høyre hånd har aldri tatt på min høyre albue. Ok. Au. Kan jeg egentlig føle alle tennene mine med bare tunga? Pandaer er faktisk levende bevis på at du kan spise deg feit på bare salat. En støvsuger suger når den ikke suger. Alle valgene jeg har gjort i livet har fått meg til å stå akkurat her jeg står nå. Hvis jeg trykker på de riktige stedene på telefonen, er det plutselig en pizza på døra mi. Jeg elsker pizza, babe. Vi er egentlig ganske heldige som bor i et land hvor alle mobilselskapene er det beste i landet. Gøy.